Her bor jeg sammen med familien min, med mannen min og barna våre på 4 og 7 år. Jeg skal vise dere litt rundt. Dette huset er opprinnelig fra 1976, og vi har bodd der i 4 år, og på den tiden så har vi gjort ganske mye. Det første jeg skal vise dere, det er kjellerstua. Dette er barnas oppholdsrom, så her er det vanligvis ganske mye mer leker enn det er nå. Dette barnerommet fungerer som gjesterom, og så er det også et sted hvor han eldste liker å game sammen med pappa. Og så er det selvfølgelig utkledning, og det er telt, og det er, ja, hva er det ikke her? Dette rommet skal jeg gjøre noe med etter hvert, men akkurat nå så er det veldig bra for barna sånn som det er. Jeg kan vise dere videre opp i andre etasje. Her i dette huset, det går over 2 plan. Og i andre etasje så er det oppholdsrom, og så er det soverom. Når vi kjøpte huset, så var denne trappa her egentlig 20 cm bredere. Jeg prøvde å få tak i det, men det fikk jeg ikke. Men jeg er fortsatt kjempefornøyd med den trappa som vi har i dag. Inn på kjøkkenet. Her har vi valgt en åpen løsning. Kjøkkenet var opprinnelig lukket. Det jeg er veldig fornøyd med her er jo sitteplassen. Jeg er aldri ferdig med middagen når gjestene kommer, så derfor er det veldig fint å ha et sted hvor gjestene kan sitte mens jeg gjør ferdig middagen. Og så er det selvfølgelig det fineste med hele huset, synes jeg, er jo utsikten. Her oppe i andre etasje så har vi utsikt over Oslofjorden fra nesten alle vinduene. Utrolig fint å kunne stå her og se utover. Videre så er det spisestuen. Her var det opprinnelig faktisk en skillevegg. Og så var det et trapperom, og så var det spisestue, og så var det rom inn til stuen fra disse rommene. Vi har valgt å åpne opp, og det er jeg kjempefornøyd med. Her i spisestua så har vi plass til mange. Vi er veldig glad i å ha besøk, og har plass til det her. Smijernsdørene, de er jeg så glad i. De tar litt av lyden inn i stua, men så er de også utrolig dekorative. De er laget her i Norge. De synes jeg er kjempefine. Og så er det videre da inn i stua. Her også så har vi utsikten utover Oslofjorden. Og her er det utrolig mange fine både soloppganger og solnedganger som kommer inn i stua. Her har vi en skyvedør som vi kan dra helt ut og så åpne opp på sommeren. Og så er vi veldig glad i å sitte ute. Videre her, peisen. Den er jeg kjempestolt av. Den har vi flislagt med fliser som jeg synes er helt nydelige. Vi vurderte det med gasspeis, men siden vi har lagt vannbåren varme i gulvet, så hadde vi ikke behov for varme, så da er det kun egentlig for dekorasjon. I stua vår så har vi en kjempestor sofa, og den er så stor at hele familien kan krype opp i sofaen. Barna elsker filmkveld, og i helgene så sitter vi mye her sammen. Og så er det også veldig hyggelig å ta morgenkaffen her da, når det er nydelig soloppgang ute. Da viste jeg dere videre inn i soveromsfløyen, den er her. Her er det crazy palmetapet. Jeg elsker det, elsker store planter. Inn på gutterommet, her bor 7-åringen vår. Her er det sykkel og hockey og ski som gjelder. Synes det er veldig fine farger her inne. Får vi se hvor lenge jeg får lov å ha det sånn. Og så er det videre inn på minisjefens rom. Hun bor her, det er prinsessa vår, hun har 4 år. Og her er alt rosa, og hun begynner å bli kanskje litt stor for den lille senga, men jeg prøver liksom å tviholde på det enn så lenge. Men masse rosa og kaniner og alt som skal være enhjørninger. Videre inn på soverommet vårt. Det beste med soverommet vårt, det er helt klart senga vår. Den er 220x220, og den er helt fantastisk å sove i. Her har vi da også barna i senga. Litt vanskelig å bli kvitt i når man har så god seng. Videre inne her så har vi et lite rom som er garderobe. Og så har vi da også utgang her til hagen. Mye speil overalt, det gjør jo noe med romfølelsen. Jeg synes det er veldig kult. Og så er det samme profil faktisk på de speilene, sånn som det er på den smijernsdøra i stua. Så det er ikke tilfeldig valgt da. Synes det er veldig gøy med mønster og farger. Jeg har ikke for mye av det, men
Men jeg synes det gøy å ha det noen steder. Jeg litt opptatt av at det skal være et lekent hjem, så det skal være litt gøy for barna. Da kan jeg vise dere ned. Dette store vinduet er jeg veldig glad for at vi satte inn. Det slipper masse lys ned i underetasjen. I tillegg så kan vi følge med på barna når de er ute og leker, når vi sitter her og spiser. Da til det mest brukte rommet i huset. Ikke alltid da. Men når vi skulle kjøpe oss hus, så var vi veldig sikre på at vi ville ha treningsrom. Og her har vi alt vi trenger. Så dørspråkmila, den er jo... Ja, det er i hvert fall ingen unnskyldning for å trene, og så viste det seg å være kjempebra nå under korona at vi kunne ha, vårt eget treningsrom. Innover her så er det boder, og så er det vaskerom, det er bastu, men det er ikke pusset opp enda. Men jeg tenkte helt til slutt at jeg skulle vise dere en liten rest av det gamle huset, så dere får en liten inntrykk av hvordan det var. Så dere må få med gulvet da, for det er veldig fint. Så her ser dere liksom litt den gamle stilen. Gul porselen. Ja, linoleumsgulv, noen av de gamle bildene og speilene fra huset. Dette skal pusses opp etter hvert, men akkurat nå så er det, fungerer det helt greit. Når man har et stort hus, så er det viktig at man tar kanskje noen prosjekter om gangen. I hvert fall har vi følt at det har vært bra. Gangen vår, den så dere jo når dere kom inn, men jeg kan jo si at det er jo helt alfa og omega med masse garderobeplass når man er en aktiv familie med utrolig mye utstyr. Så det er vi veldig, veldig fornøyde med. Også veldig deilig å ha et sted å legge alt det våte tøyet og alle dressene. Det var det jeg hadde å vise dere i dag. Tusen takk for at dere kom. Takk for besøket. Ha det bra.